kjempefint med den der båten der som melder ned til han. Ja. Han har jo sånn kjempefint med den. Det er 197 Espen Antonsen som går inn og tar den andre semifinaleplassen bak Marius Andreassen. Så er Ola Grinland 216 nummer 3. Stein Wilhelm Andresen Årnes er også med gruppe 2, hvis det går an å kalle det her. Og det ser ut som det blir et skikkelig røst. I oppløpet, Magnus Allerslyst Tungsheim er først. Og har vel sikret seg en semifinaleplass. Og så er det 193 Sverre Solheim Eckhoff, som vel får den andre. Det er altså Henrik Ulrien Teigenes, 187. 177, Ole Henrik Kappe. Som ser ut som får de to av finaleplassene. Nikolai Soltvedt Brekke fikk sin B-finaleplass sammen med Jørgen Tore Grydland Holm, men Sebastian Mikkelbost, startnummer 180, er utslått. Av finalen for gutter 15 år består altså av Henrik Agret Kildal og Tobias Holter, Henrik Unnhjem Teigenes, nå ser det ut som A-finaleplassen er avklart. Marius Andreassen vinner ganske lett. Magnus Allerslyst Tungsheim blir nummer 2. Men det er Jørgen Eriksen Rælland som har en liten ledelse gjennom svingen. Men det ser ut som det blir Jørgen Eriksen Rælland som vinner det. Det ble det. 193 Sverre Solheim Eckhoff ble nummer 2. Og det er blir en relativt komfortabel ledelse og prøveseier til Marius Andreassen. Herlig, Marius! Kom igjen, Magnus! Du tar han! Kom igjen, Magnus! Kom igjen! Kom igjen! Men det blir et viral løper mellom Marius Egen, som blir nummer 2, og Magnus.